Samme eksempel da, men situasjon 2, der vi har ordnet, altså rekkefølgen betyr noe, men uten tilbakelegging. Altså at når vi har trukket i kule, så legger ikke vi den tilbake lenger. Det er eneste forskjell. Så la meg bare ta og skrive opp at n er lik 20, s er lik 5. Og så tegner vi opp den her, og så tar jeg n her, og så tar jeg s sånn. Og så tar jeg og skriver her, så skriver jeg nå rekkefølge. Følge betyr noe fortsatt, så rekkefølgen er en faktor, men nå uten tilbake. Da ser vi at det vi snakker om nå er antall kombinasjoner. Antall kombinasjoner, det er noe lik. Så trekker jeg første gang, trekk nummer 1. Hvor mange kuler er nedi her da? 20, det er trekk 1. Så tar jeg en kule her. La oss si da at det trekket her, nå husker jeg jammen ikke tallet, er det noen som har skrevet opp? Hva var den første? 17, ja. Sånn. Og så nummer 17, da legger ikke den, da har vi liksom en kule 17 her. Da får ikke den være med mer. Og hvor mange kuler har vi igjen her da, når vi skal gjøre trekk nummer 2? Da har vi 19. Sånn, og da var kule nummer 5. Bra. Så det var, da trakk jeg kule nummer 5. Så da ser vi at kule nummer 5, den får ikke lov å være med mer i... Og det er jo sånn det er når det er fotball-VM, eller idrett generelt. For når jeg trukker et lag, så kan ikke laget trekkes en gang til. Så kulene blir ikke lagt opp igjen når det er trekking av NM i fotball, eller NM i håndball, eller hva det skulle være. Så er neste 18, 17, 1, 2, 3, 4 og 16. Der er antall kombinasjoner. Enig? Men hvordan skal vi skrive den der da? Vi skal prøve å generalisere den her nå og skrive den i termer av Nils og Sigurd. Altså i termer av 20 og 5. Så hvordan skal vi prøve å skrive det på en generell form? Ja, da skal vi gjøre et lite triks. Er dere enige i følgende? At det her, 20, det er det samme som 20 gange 19 gange 18, prikk, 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 3 gange 2 gange 1, delt på 15 gange 14 gange 13, prikk, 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 3 gange 2 gange 1. Kjøper dere det jeg gjorde der? For det jeg nå ser, det er da at den ene, nå er det ganging mellom. Og når det er ganging, så vet vi at vi har lov å stryke ting. Så den ene betyr ikke noe, den kan vi stryke, right? Vi kan stryke toeren mot toeren, og treeren mot treeren, og så videre. Og det er også en 15 her, ikke sant? Kanskje burde skrive litt mer da, men det er 15 her nå. Vi skal ta og skrive litt mer her nå, for det er faktisk ganske illustrativt. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 1, nei, 3, 2, 1. Sånn er det, right? Og det vi kan stryke er disse, og vi kan stryke 12 mot, ja, 12, 13 mot 13, 14 mot 14, og 15 mot 15, right? Hva står igjen med? Det vi skal ha. Hva står igjen med? 20, 19, 18, 17, 16. 20, 19, 18, 17, 16. Og så står han med den karen der. Og det er denne karen. Enig? Og da kommer denne fakultetsgreia vår inn. Hva var... Fem fakulteter, jeg husker hva fem fakulteter er, når vi da tar et utropstegn foran et tall. Hva er det da? 1 gange 2 gange 3 gange 4 gange 5. Husk på at det er ganging mellom. Ikke pluss. Det er mange som tar feil her, og det er helt feil. Vi må gange, for det er det som er antall kombinasjoner. Og da spør jeg, hva er den øverste her? Telleren, altså det som er over brøkstrekken, kalles teller. Hva er den? På kort form.
20 kaffe for noe? Fakultet, ja. Riktig. Det ikke 20, men det 20 fakultet. For det forskjell på tallet 20 og 20 utropstegn. 20 utropstegn hele det dyret her. Mens 20, sånn som du sa, bare tallet 20, så du mente sikkert utropstegn. Ja. Og da kommer spørsmålet. Hva 15? Eller, hva telleren? 15, hva for noe? Fakultet, ja. Det 15 fakultet. Yes. Det rett. Men nå har jeg lyst til å skrive om denne karen der. Jeg har lyst til å skrive den om litt, da. Og si at det her 20 fakultet. Hvordan skal vi skrive om 15? 20 minus 5, yes. 20 minus 5 fakultet. Kjøper dere den? Og nå kan vi ta og generalisere. For da setter vi bare her, og så setter vi inn her nå og regner ut. Og da får vi 1.860.480. Det er svaret. Så antall kombinasjoner, ja. Hvordan gjør det på kalkulatoren fakultet? Det skal hjelpe dere med i øvinga. Godt spørsmål. Jeg skal hjelpe dere for den egen fakultetknapp på kalkulatoren, så du kan regne ut sånne ting. Og jeg skal vise dere det her nå. Og det en del triks i forbindelse med dette som jeg skal lære dere. Dere kan lett få error, for tallet blir så enormt stor, men jeg skal vise dere hvordan dere unngår det. Det tar vi i øvingstimen. Så la oss bare fortsette. Antall kombinasjoner. Hvis vi skal trekke 5 personer ut av en urne på totalt 20, så er antall mulige kombinasjoner når vi har uten tilbakelegging. Men rekkefølge betyr noe, så blir det sånn som dette, 1,8 millioner. Hva var det i stad, det forrige vi hadde? Situasjonen igjen. Så var det 3,2. Så nesten halvert antall kombinasjoner. Så bare det å ikke legge tilbake, ser du, så reduseres fra 3,2 millioner til 1,8. Så med og uten tilbakelegging kan ha noe ganske stor betydning. For det var den eneste forskjellen på situasjon 1 og 2, er at situasjon 1 var med, situasjon 2 var uten, eller slikt. Og da spør jeg spørsmålet. Hvis vi skal generalisere den her, generalisering. Generalisering. Altså antall kombinasjoner. Skal vi skrive den her da, i termer av Nils og Sigurd, hva blir det? Det der blir hva for noe? Nils fakultet, delt på Nils minus Sigurd, parentesslutt, fakultet. Så går vi på oversiktssiden vår på side 431. Da ser vi at nå har vi utledet situasjon 2. Dette er antall kombinasjoner når vi har situasjon 2. Det er Nils fakultet delt på Nils minus Sigurds fakultet. Parentesen her må du ha. Den blir viktig. Da har vi bare en igjen. Da er vi ferdig med formel nummer 2. Eneste som skiller formel 1 og 2 var med og uten tilbakelegging. Men da ser vi dette her at den der har jo Nils fakultet, den andre. Hvis vi kladde den her nå, antall kombinasjoner, situasjon 1. Er lik Nils i Sigurd. Det var situasjonen her. Sitt 1. Og da ser vi det at vi har en formel for situasjon 1, og en annen formel for situasjon 2. Og vi har utledet dem nå. Da er det bare en igjen. Da tar vi alle sammen og slår opp på side øverst på side 429, øverst på side 429, så tar vi altså en minipause fra nå.
Da slår vi opp på side 429. Hvor mange kan vi velge når vi har fem personer, ja, sånn som er i stad, og 20 i hjørna, og nå er vi i situasjon 3. Og situasjon 3, det betyr ikke rekkefølge. Ikke rekkefølge. Det betyr at rekkefølge betyr ikke noe. Og vi har nå fortsatt uten tilbake. Ja. Siden vi har uten tilbake, så ser dere her at antall kombinasjoner vi har uten tilbake, antall komb uten tilbake, det var fra i stad. Det er situasjonen igjen. Nei, situasjon 2. Da fikk vi 1,8 millioner, var ikke det? 1,8 millioner. 480. Sånn som dette. Det var det vi fikk i situasjon 2. Men nå har vi fortsatt i situasjon 3, så har vi fortsatt uten tilbake, sånn som her, uten tilbake. Men nå betyr ikke rekkefølgen noe. Det betyr at dette utfallet her, med disse tallene, 17, 5, 2, 10, 8, er det samme utfallet som 2, 10, 8, 17, 5. Så det her er nå samme, og da er det sånn, det er ikke noe annet mye, det er samme utfall. Altså skal bare regnes en gang. Det betyr at dette her er bare ett mulig utfall. Dette er det samme utfallet. Så det her er, disse to her, samme. Uff, det er så støvete, vet du, med kritt her, at det kan ikke være sunt dette her, altså. Samme utfall. Og da spør jeg dere, antall kombinasjoner, situasjon 3. Tror dere at det blir færre enn, flere enn, eller mindre enn antall kombinasjoner sammenlignet? Større eller mindre enn 1,8? Blir det større eller mindre antall kombinasjoner enn 1,8 millioner når vi har situasjon 3? Det blir mindre, ja. Det blir mindre fordi at om vi får sånne situasjoner her nå, så er det bare ett utfall. Det betyr at også den karen her, 8, 2, 17, 5, og hva vi mangler, 10, også samme. Så det er en haug med utfall, så er egentlig bare ett utfall. Og det vi får her da i situasjon 3, det er antall kombinasjoner. Sitt 2 delt på antall måter å sortere seg her på. For dette er sortering 1. Sortering 1. En måte å sortere på. Dette er sortering 2. En måte å sortere på. Og dette er en tredje måte å sortere på. Sortere 3. Og så videre. Og det er 120 måter og sortere en femmer på. Så da må vi dele her på antall måter, og sortere. Og det blir, og nå setter jeg inn bare tallene, 1,8 millioner delt på 120. Fordi at antall måter å sortere på her nå, er 120. Det er ikke så enkelt å forstå hvorfor det er akkurat sånn, det kan vi se litt på. Men, du ser det, du kan begynne å skrive opp det, og så ser du at ja, det blir det. Det er en måte å gjøre det på. Så hvis vi skal generalisere dette her, generalisering, hva var formelen for 1,8 millioner? Det var jo 20 fakultet. Delt på 20 minus 5 fakultet, var det ikke det?
Og så 120 fakultet, skal vi se om Google greier det. 120, skal vi se hva 5 fakultet er. Da skriver vi det her, 5 utropstegn. 120. Så det betyr at 120 er det samme som 5 fakultet. Enig? Skal vi gjøre en liten matteting som fra matta som vi har lyst til at vi skal gjøre? Hvis de nå tar og ganger den her oppe med en del på 5 fakultet, hva må vi gjøre nede da? Vi må gjøre det samme, ja. Det må gjøre det samme sikkert, vi må gjøre det samme helt sikkert. E, og så har vi ganger med en delt på 5 fakultet. For da stryker vi den mot den. Og hva står vi igjen med da? Det er bare en ene, men det betyr ingenting. Da står vi igjen med bare den karen her, som er lik. Ole Brøkstrøk der. Så da, det er bare 20 som er oppe, for 20 ganger 1 er fortsatt 20 fakultet. Og så ser vi at alt det her blir nede. Det blir da 20 minus 5 fakultet, og så ganger vi med 5 fakultet. Nå er vi nesten i mål. Skal vi ta og generalisere igjen her? Eller jeg kan skrive lik, her er ikke generalisering, her er det bare lik, for her er det bare skrevet en annen måte på, så her er det likhet. Nå kommer generaliseringen. 20, hva er det generelt? Det er Nils. Sigurd, hva er det generelt? Nei, 5, hva er det generelt? Sigurd. Så den 20 her er en fakultet på Nils minus Sigurd fakultet gange Sigurd fakultet. Matematikerne og statistikerne synes at den der er litt lang å skrive, så da lager vi et nytt symbol for den karen der. Vi lager oss et nytt symbol, så skriver vi det her, nytt symbol. Og så kaller vi bare en stor parentes sånn som dette, og så tar vi Nilsen øverst, og så tar vi lille Sigurd etterpå. Der det nye symbolet er lik det vi kaller binomialkoeffisient. Binomial. Koef. Og da ser vi at svaret her blir 15 000. Da vil jeg at alle sammen skal slå opp på side 34. Jeg har lyst til å gå et par minutter på overtid, så får vi lengre pause etterpå, for å få kommet til en naturlig slutt. Situasjon 1 med den første formelen var 3,2 millioner. Så hadde vi uten tilbakelegging. Da delte vi på 120 og fikk 120 mindre måter å kombinere her for, og får altså 1,8 millioner i stedet for 3,2. Hvis vi da har, sier at nei, rekkefølgen betyr ikke noe, så går vi til 15 000 kombinasjoner. Altså 3,2, 1,8, 15 000. Så det er helt avhengig av om vi har med eller uten tilbakelegging. Det er helt avhengig av om rekkefølgen betyr noe eller ikke. Det er helt avhengig av de tingene når vi skal finne, når vi skal gjøre telling, hvor mange kombinasjoner har vi. Og hvis vi da slår opp på neste side, så ser vi på følgende ting på formelen der, nei, på den matrisen her, den tabellen. Da ser vi på følgende ting. Situasjon 1
Det var den enkle formen, da, for det, da var det bare 20 ganger 20 ganger 20 ganger 20 ganger 20, 5 ganger ferdig. Altså Nils i Sigurd. Situasjon 2. Da ble det denne formelen. For der var det 20 ganger 19 ganger 18 ganger 17, og så lurte vi det til med å skrive det her om på en lur måte via fakultet. Sånn som ta. Og da får vi dette. Og det jeg vil at dere skal skrive her på situasjon 3, så ser dere at eneste forskjellen på situasjon 3 og situasjon 2, er det at vi deler på antall måter å sortere på. Ser dere det? Se sammenhengen mellom situasjon 3 og 2. Dette er viktig. Ingen har lov å se på mobilen nå. Situasjon 3 er bare lik situasjon 2, delt på antall måter å sortere på, 120. Så da får vi altså 3,2 millioner delt på 120. Og da ser vi sammenhengen, så det eneste forskjellen på situasjon 2 og 3, er da at vi har en ekstra femmer her. Så det jeg har lyst til at vi skal skrive her nå, i stedet for den karen her, kanskje litt mer pedagogisk skrive annerledes, så kanskje jeg vil skrive det sånn, at det her er det samme som, jeg skriver det her da, Nils, delt på, altså fakulteta, delt på Nils, minus Sigurd, fakultet, og så skriver vi nå delt på S-fakultet. Og da ser vi her nå at eneste forskjellen mellom at den karen der, det er jo samme som denne karen. Enig? Så det er en veldig nær sammenheng mellom situasjon 3 og 2. Situasjon 3 er bare lik situasjon 2, delt på antall måter å sortere på. Så det her betyr at dette her er situasjon 2. Det er denne karen. Så det jeg kan skrive her nå da, om vi vil, sånn generelt, at situasjon antall kom, sitt 3, ofta, rykt av gårde her, er lik antall kom sitt 2 delt på S-fakultet. Det er eneste forskjell. Men det vi har sagt da, det er det at hele det dyret her nå, hvis vi tar hele formelen, det kaller vi da, skriver på en kort form, en nytt symbol, så skriver vi bare som en store parentes sånn, en Nils over, ikke skal brøkke her, og Sigurd. Og da mener vi hele det greia der. Da er vi ferdige med de fire. Da har jeg 13 sekunder igjen, og da har jeg de 13 sekunder vil jeg spørre følgende ting. Kan S være større enn Nils? Spørsmålstegn. For eksempel, kan vi ha S lik 23 og N lik 20? Spørsmålstegn. Ja eller nei? Nei, ble det sagt. Greit, det er helt rett. Nei, det er riktig. Hvorfor ikke? Hvorfor kan ikke Sigurd være 23? Ja, for vi kan ikke trekke flere kuler enn det vi har. Derfor er det umulig å snakke om at vi trekker 23. Hvis det er bare 20 kuler her, så kan vi ikke trekke 23. Så husk